Det er i henhold til en TØI-rapport som viser at det skjer ganske mye arbeidsulykker på vei i arbeidstida, altså. Så har vi vurdert at vi må sjekke virksomhetenes HMS-system nærmere i forhold til det og transport og bruk av bil i arbeid. Når det gjelder lærlinger, så har de et ekstra ansvar, fordi at en lærling er i en opplæringssituasjon og skal ha en adekvat opplæring i alle henseender i virksomheten. Hvor også trafikksikkerhet er faktisk en viktig del av det. Og hvis det da viser seg at arbeidsgiver har store mangler i f.eks. HMS-systemet, eller i forhold til kjøretid, i forhold til hviletid, i forhold til dårlig vedlikehold på utstyr, da kan sanksjonsmuligheten være pålegg om å rette opp systemet. Det kan bli tvangsmulkt, og i verste fall kan det bli en stansing hvis det er fare for liv og helse. I tillegg så er vi jo ute på arbeidsulykker hvor vi gransker bakenforliggende årsaker. Og hvis den bakenforliggende årsak til en trafikkulykke viser seg at være virksomhetens store mangler i HMS-systemet, så kan virksomheten risikere at vi politianmelder. Vi har hatt trafikkulykker hvor vi har vært inne i forhold til last som har forskjøvet seg eller ramla av biler. Og det med sikring av last er en faktor som skal være en del av HMS-systemet og opplæring for den som bruker bilen og kjører lasten. Arbeidsgiver skal jo risikovurdere alle kjøreoppdrag. Sånn at når arbeidsgiver sender ut en arbeidstaker som har jobba lenge, eller sender han ut i en hasteoppdrag, så må han være oppmerksom på at det kan medføre stress. Og det kan være en medvirkende årsak til trafikkulykker.